Takker deg, Jesus, igjen for at du har gitt meg anledning til å være på dette programmet, som jeg vil formidle av din kjærlighet. Jesus, la lytterne også i dag, og de som ser, få oppleve disse som en velsignelse og en underbar vegledning fra himmelen. Takk, Jesus. Amen. Ja, min venn her, vi snakket litt om ordet tålmodighet. Og det er ikke så lett bestandig. Vi er mennesker, og vi syns det kan gå for tregt. Vi syns at det blir jo ikke noe ut av det. Og sånn kan det også være på det åndelige plan. Vi ønsker og ber, og vi strever etter at ting skal skje. Men det drar ut på tid. Jeg tenkte da på Jesus. Det står om han, han hadde overbærenhet med oss, han hadde tålmodighet med oss, som er det samme, tror jeg. Men allikevel, det ble sagt i to ord for at vi skulle forstå at det var virkelig utholdenhet han hadde. Og det må han jo si, efter det programmet vi hadde sist gang, der vi snakket om at Jesus holdt ut. Når vi leser i Nytestamentet og leser beretningen om han hadde sammen med disiplene sine, det var jo en velsignelse at de ville være med han, disse 12 og disse andre han også sendte ut. Men det var jo en del av dem som svek da og ble borte fra han, men de 12 holdt jo ut da til slutt. Men ikke den ene av dem, han gjorde også bort seg dessverre. Men hva vil jeg si med dette? Jesus hadde sånn tålmodighet og medlidenhet med folket, så han allikevel hele tiden hjalp dem. Vi vet at fariseerne og de som den gangen skulle være de som egentlig skulle vite Guds ord og ha greie på det, de prøvde å plage han hele tiden med å prøve å få han til å falle. Men Jesus sto prøven mer enn godt. De ble målløse. De kunne ikke komme med flere frågor, for Jesus svarte drevet av de ordene som han fikk fra himmelen. Og det vil Jesus egentlig med deg og meg også. Jesus sa det gang på gang, at jeg vil ikke gjøre noe annet eller si noe annet enn min far sier til meg. Og jeg vet at du og jeg også kan komme dit hen, at vi kan høre Guds stemme og be han veilede oss, så vi kan handle kun på det den hellige ånd minner oss om. Og hvordan kan vi vite det at det er den hellige ånd? Jo, det kan jeg si deg. Det som du da sier og gjør, det kan du finne igjen i Guds ord. Det må være i overenskommelse med den måten Jesus var på. Og dette ønsker Jesus oss, for oss i hverdagen. Han har lovt å være med alle dager, vet du. Alle dager inn til verdens ende, eller til vårt livs ende her nede da. Selvfølgelig, og videre i all evighet, men da har vi vel ikke det strevet lenger, at vi må kanskje leve så ivrig og brennende på den måten, men det blir vi sikkert også, for vi skal være sammen med Gud og tjene han da også. Men sånn som han vil at vi skal ha et villig hjerte og ha overbærenhet og tålmodighet med det vi gjør. Og en annen ting jeg husker som ganske ny kristen tenkte gangen på det bibelstedet som det står at den som tror han haster ikke. Og etter dagens ord og samfunn så kan vi vel si at den som tror, han stresser ikke. Det er det det er å haste og stime og nærmest være litt ADHD, som de sier. Klart, Gud elsker ivrighet og sånn, men har vi noe som har sunket ned i hjertet vårt, så fortrøster vi oss på Gud, så stoler vi på han. Så gleder vi oss over at har vi bedt, skje din vilje. Tenk på bønnen vi lærte av Jesus. Fader vår, du som er i himmelen. Tenk på, det er ikke noe hvem som helst vi ber til. Vi ber til Gud som er i himmelen.
Hvem kan vi ellers snakke om som er i himmelen utenom Gud? Jo, takk og lov, de frelste som har gått før oss, ja, men de ber vi ikke til. Ingen av de andre, enten det er engler eller hva det er. Vi ber til Gud i Jesu navn, som Jesus lærte oss. Skulle komme fram for Faderen i mitt navn, sier han. Ja. Og så må vi ha det. Kan vi be om det daglige brødet? Vi har mange ganger så bekymret oss. Skal jeg greie det? Rekke det? Så sier Jesus til disiplene sine. Se på fuglene, sier de. Hverken vever eller spinner. Og da snakker han om, eller, men Gud gir de mat allikevel. Altså, de som vever og spinner, det var det med gresset og blomstene. Men det med at de ikke arbeidet eller sånn, det var foglene. Og djuren på marken. De behøvde ikke å stresse, for Gud gir dem mat allikevel, og de hadde det de skal ha her de lever. Tror ikke vi er mye mer verdt enn dem, sier han i neste mening. Men hvis vi har tro til Gud, så kan han skape, han har skapermakt. Jeg vet et eksempel på det som kona mi fikk oppleve når det gjaldt å tro på Gud. Jeg vet ikke om hun har nevnt det på det, noen av de programmene her før, men jeg bare tenkte på det. Hun ble minnet av Gud om at hun skulle be for noen nede i Albania, var det vel? For at hun fikk se at de hadde ikke mat nok, at denne gryta av det de skulle øse opp maten ifra rakk ikke til. Og hun opplevde, hun ba for det. Mitt stod ved kjøkkenbenken da hun fikk det, og ba. Helt det hun kjente hun fikk fred. Og så gikk det ikke så veldig lenge, kanskje det gikk en 2-3 måneder efter det, så var vi samlet i en gruppe, et bønnegruppe som vi hadde. Og så forteller de der at, har du sett hva det står i verden i dag, sa de, da man tok fram denne kristne tidningen, om dem i Albania som hadde opplevd dette undre med mat. Sier Eva-Britt, hvem datum var dette hente? Så gikk hun i agendaen eller i syvende sansen sin, og efter, akkurat den var det den dagen hun hadde vært med og bedt om det. Kan hende det var mange som Gud minnte om be om det, men jeg bare vil ta det som et eksempel. Den som ber, han får. Ja, jeg snakket om å være tålmodige. Vi lurer på det. Hvorfor hender det ikke? Kanskje Gud vil at vi skal testes litt, etter litt på det også. Mange sier, ja, nei, men Gud er bare god. Ja, visst er han det. Men noen ganger så må han teste oss litt også, så han ser at vi er helhjertet. Vi var jo inne om det i et program her, at bekjenn syndene for hverandre for at de skal bli helbredet. Det går ikke an å bære på synd og leve i synd og tro at man får bønnesvar. Nei, man må gå til Jesus bare rakt av og si, tilgi meg, rens meg, befri meg, jeg ber om tilgivelse, jeg ber om forlåt. Og så hører mesteren, det skal jeg si. Ja, dette var litt om tålmodighet, og Jesus underviser oss om det å være lykkelig faktisk alt. Vi har jo denne berettelsen i Matteus i det 5. kapitlet og utover, som kalles for saligprisningen, eller lykkeliggjørelsen, om du vil kalle det det. For han sier det at salige er dere når dere blir forfulgt for mitt navns skyld. Og jeg kan jo si det, jeg har jo hatt mange, mange TV-programmer, helt ifra faktisk alt jeg begynte så tidlig som med det første TV-programmet i 84. Men jeg vet flere ganger, så er det noen som har ringt i sinne for at jeg har kanskje vært som jeg har vært, og som du hører, om han har blitt, vedkommende har blitt sint, eller hun har blitt sint, og ringt nummeret mitt, og banna i telefon og svori og vært sint. Men jeg har jo ikke sagt annet enn at Gud velsigne deg, takk allikevel for at du så på programmet. Det er faktisk talt sånt, den som vil gå tett og nære Jesus, han opplever urettvishet. Ja,
Det er sånn, og det er vondt. Men det som er mest vondt, syns jeg, og jeg vil også nevne det så vidt, det er at det er dem du har satt lit til av dine åndelige søsken, kanskje ikke holder det de har lovt, eller gjør noe vondt imot deg. Det er det tøffeste. Det er det tøffeste, syns jeg. Men Jesus er den som holder ekteskapet. Og det står at hevnen hører ikke oss til, og vi skal ikke hevne oss på noen. Men det står da videre at det salige er den som blir spottet og talt ille om for mitt navns skyld. Vi skal få vår lønn. Salige er de som tørster og hungrer, står det. Jeg håper du er en som tørster og hungrer etter å få mer av Jesus. Leve nærmere han. La deg lede av han. Kjenne Guds godhet. Omslutte deg og varme deg og